Jeg er Ola Onsrud, og jeg er lærer ved Fagskolen Innlandet. I denne videoen skal vi se litt nærmere på avskrivning. Målet for denne undervisningssekvensen er først og fremst å gi deg litt forståelse av hva avskrivninger er, og for det andre å se litt på hvordan avskrivninger håndteres i bedriftens regnskap. Det vil være en fordel at du kjenner til resultatregnskapet og balanseregnskapet fra tidligere. Det vil gjøre det lettere å følge med. Og jeg kan jo anbefale mine videoer om dette temaet dersom du trenger det. Avskrivninger er sikkert, som du kjenner til, knyttet til bedriftens balanse og anleggsmidlene i balansen. Da håper jeg at du husker hvordan balansen er bygd opp og hvor vi finner anleggsmidlene. Kostnaden bedriften har ved anskaffelse av eksempelvis bygninger, maskiner, utstyr, kjøretøy osv. må fordeles over anleggets levetid. Den årlige kostnaden for bruk og slitasje på selve anlegget som reduserer verdien på dette, er avskrivningen som føres til resultatregnskapet. Altså anleggsmidlet forbrukes over sin levetid. La oss si at denne hestetransporten har en ny pris på kroner 600 000. Alle vet at verdien taper seg ved alder og bruk, så etter 3 år vil verdien derfor ha sunket kanskje ned til 400 000 kroner. Hva består dette verditapet på kroner 200 000 av? Vi har på en måte brukt opp en tredjedel av bilen i løpet av disse 3 årene, og det handler om slitasje og bruk samt teknologiutvikling. Bilen begynner også å bli mindre verdt da den begynner å bli gammeldags. Dette gjelder alle bedriftens anleggsmidler, som består av bygninger, tomter, maskiner, utstyr og inventar, IT-utstyr, transportmidler osv. Definisjonen for et anleggsmiddel, anskaffelsespris på over 15 000 kroner, samt en levetid på 3 år eller mer. Anskaffelsen føres derfor til anleggsmidler i balansen. Deretter kostnadsføres verditap ved bruk og elde som avskrivning til resultatregnskapet. Ved kjøp av et driftsmiddel gjøres derfor først en vurdering av verdi og levetid. Er totalprisen under kroner 15 000 x merverdiavgift eller forventet levetid, altså brukstid under 3 år, føres hele anskaffelsen til resultatregnskapet som driftskostnad. Eksempler her kan være verktøy, slitedeler og datautstyr. Husk også at alt som leies eller leases av lokaler, maskiner, utstyr, kjøretøy og lignende er rene driftskostnader. Har imidlertid anskaffelsen en anskaffelseskost på over 15 000 kroner samt en forventet levetid på over 3 år, føres anskaffelsen til anleggsmidler. Det årlige forbruket, dvs. Si verditapet av anleggsmidlet, føres til resultatregnskapet som en avskrivning. Over tid vil dette se slik ut. Bedriften investerer i en maskin i år 0. Hvert år taper maskinen seg i verdi på grunn av slitasje og alder. Dette årlige tapet er avskrivningen som føres i resultatregnskapet. Her er verdien redusert like mye hvert år. Den årlige avskrivningen er investeringen delt på levetid. En slik avskrivningsmetode kalles lineære avskrivninger. Alternativet til lineære avskrivninger er saldoavskrivninger. Da skjer avskrivningen med årlig prosentsats på gjenværende verdi, som betyr at avskrivningene er størst i starten og blir mindre etter hvert. Med denne metoden blir aldri verdien på anleggsmiddelet null. Her har vi saldoavskrivninger på et anleggsmiddel til kroner 5 millioner i en 5-årsperiode. Totale avskrivninger over 5 år er 3,4 millioner kroner. Brukes lineære avskrivninger og en avskrivningsperiode på 5 år, vil det se slik ut. Da er hele anleggsmiddelet skrevet ned over 5 år. Bedriften står fritt til å velge metode til eget bruk. Men i skatteregnskapet må bedriften bruke saldoavskrivninger. Det er ulike avskrivningssatser for ulike anleggsmidler ut fra forventet levetid. Hvilke avskrivningssatser som bedriften kan bruke, fastsettes årlig i statsbudsjettet. Eksempler på avskrivningssatser i 2019 var
Saldogruppe A, som handlet om kontormaskiner, var det 30% avskrivninger. Saldogruppe C, som inkluderer vogntog, lastebiler, busser, varebiler og slike ting, er satsen 24%, med enkelt unntak på 30%. Og i saldogruppe D, som er personbiler, maskiner og inventar, er avskrivningssatsen 20%. For de som ønsker å se mer på dette, ligger det informasjon om det på Skatteetatens nettsider. La oss så avslutte med en praktisk eksempel. Her har vi resultatregnskapet, og det eneste vi mangler for å fullføre det er avskrivninger. For å beregne dem trenger vi balansen og anleggsmidlene i denne. Sier vi for enkelhets skyld at avskrivninger er 20%, vil avskrivningen i resultatregnskapet bli 1 million kroner, og vi kan gjøre ferdig resultatregnskapet. Og vi får et resultat etter skatt og utbytte på 1 million. Det vi også må gjøre er å redusere anleggsmidlene med avskrivningen for å få riktig gjenværende verdi på disse. Dersom vi ikke har nye investeringer og inngående beholdning av anleggsmidler var 5 millioner kroner, vil utgående beholdning av anleggsmidler da bli 4 millioner. Altså inngående beholdning minus avskrivninger pluss 4 millioner. Hadde vi hatt investeringer måtte disse vært lagt til. Sum eiendeler i balansen blir da 14 millioner. For å ferdigstille balansen må årsresultat etter skatt og eventuelt utbytte eller privatuttak i et personlig selskap føres til egenkapitalen på denne måten. Da blir utgående egenkapital 3 millioner, og sum gjeld egenkapital blir 14 millioner, som er det samme som sum eiendeler, og balansen er dermed riktig. Da håper jeg at du har fått et greit innblikk i hva avskrivninger er, og hvordan de håndteres i bedriftens regnskap. Takk for meg.